Jeg har ikke tenkt på det. La oss gjøre det. Det var det jo Linda sa sist. Vi burde tenke litt lenger under på. Ja, vi har sagt det. Vi skal tenke mellom kryss og blå. Nei, ja. Ja, på litt. Hold seg med det. Jeg gjør det med 4. Nå. Til opp for 10. Vent til flammen. Prøv. Samlet. Gunfire. Pass med meg. Der er de to. Samles. Samles. Witness the flames that are in the Ikke for tidlig ut med alle hørene. Alle hørene to. Strøv. Strøv, strøv. Det er fast to. Samles på midten på oss. Rot Chaos ut. Shackles. Jeg breker. Med 3. Neste, kom igjen. Også neste, kom igjen. Den ble ganske. Alert. Fortsett å skyte på deathcaller, den skal. Jeg skal skyte på den. Jeg skyter den igjen. Samles. Rot Chaos. Ut. Gå litt. Ja, kom igjen. Den nummer 2. Nå springer jeg. Oi, oi, oi. Nummer 3, hold. Vent. Heal opp. Det går. Spring ut nå. Alert. Jep, det skal da. Jeg tar første, nå. Break, kom igjen. Pass på nu. Ja. Ta den siste nå. Kjør på. Ute. Det skal du kjem. Bruk det etter hva der. Alert, slags. Jeg tar den. Alert.
Ta sist. Ta første. Da har jeg 43% snart på sted. Første hytte. Samme som meg. Ta siste nå. Det er jævlig bra spilt, gutta. Åh, oh, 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 pass på nu. Tranka. Snart ned med Espen. Grupp av Espen. Ta, ta. Gruppa med, klar? Ja. Ja. Spring vi. Ja. Nå er det noe, nå går vi tur. Ta første innrøp. Så jeg kan... Add, add. Bare vær klar for nye adds. Rope chaos for faen! Add, add. Flott dere. Fortsett å stekke. Nei, jeg har skuttet og spød. 6 yards. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Add, add, add. Det er posten igjen da. Trykk på den en gang. Trykk på den en gang. Hvor kommer den opp igjen? Vi kommer på. Gruppa mi gjør det. Tranka. Stack, pensjonement. Støy rosomen. Add. Kom inn før nå, så dodge dem. Skal jeg kite igjen. Resk huset! Nei, han er ikke. De døde der nede. Han er... Sist. Ta et først. Add, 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 add. Første ute. Andre, kom igjen. Vi må ha kule han her nå. Jeg har brukt kule. Men, Rots. Vi kommer opp nu. Shacklings. Kom igjen, kom igjen. Første, breaka første. Kan vi hero? Kom igjen. Tryck på portalen så kommer dere opp. Hero, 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 hero. Ni är nedre banners på mille med. Mille is i gruppa, kom igjen. Så fett, så fett. Ass, ass, ass. Ja, jeg kan ikke. Jeg kommer, jeg kommer. Mest interrupt. Res oppe, res oppe. Res nedover. Og pass på rot nu. Trapp inn for nå. Men bare res, folkens. Kom igjen, res. Er du ute med den, eller? Kan jeg drepe den på bossen? Åh, lett spred. Men det er Inferno. Jeg kan reises. Vu, skal du reise meg, eller skal du spare til tank? Bare res opp. Vi har en reise. Hvem fann du synes det? Kom der opp. Add! Sist! Ta først. Eller hvor først? Pass på nu, pass på nu. Ikke spring enda. Få ny hero, ny hero. Vent, vent, vent. Ok, ut. Banish på meg, banish på meg. Ads. Solmengruppa, solmengruppa. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Forsynt, ok. Ads. Jeg tror vi bare driter inn før dem, da dreper posten. Driter inn før dem, dreper posten. Dreper posten. Gjell en kul av meg, så... Bare får poppe all driten dere har, alt. Breaker. Så går dette. Kom igjen. Husk healing pots. Alle bare poppe healing pots. Ta lilleheten. Ja da! Nice! Yes! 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 Fett, eller? Hysj nå, hysj nå. Nice! Hoi! Daven, det var deilig. Shhh!